Etterspørsel nummer 1, Manuel Neuer, hvilket merke bruker han? Han bruker Adidas. Korrekt. 2, Peter Schack. Bruker Adidas. Også korrekt. En konkurrent i Espen Bygge Pettersen. Han bruker, hva heter det, Ulsport. Ulsport. Er det ikke det? Jo, det er det. Du er vel United-fan, så vidt jeg vet, David De Gea. Jeg tror han... bruker Adidas. Stemmer ikke det? Det er Nike. Det er Nike for det. Stemmer det. Spørsmål 5. Julio Cesar. Han bruker Roach. Det måtte være lett. Det måtte være lett. Ben Foster. Nei, Ben Foster. Jeg tror ikke det er Adidas. Jeg tror jeg bruker Umbro. Han bruker Cels. Han er vel en av de som bruker Cels. Det må være kunstig. 7 er Iker Casillas. Han bruker Adidas. Det er ikke det, Adidas. Pepe Reina. Ja, ok, det er såpass, ja. Bruker, nei, men da, altså et annet godt alternativ vi har... Han bruker ikke Adidas, så han tror jeg han bruker... Den er jo lik i toppmodellen. Litt Android. Jeg har sett den på det der glame. Så er det stille. Litt grann, men han er jo veldig lett. Kanskje han bruker Adidas? Det er... Ulsport. Ulsport for han da. Ja, ok. Neste siste. Gianluigi Buffon. Han bruker Ulsport, han. Puma. Visste du det? Jeg så det på EM. Så er det siste, må vi se om du klarer den da. Det er Joe Hart. Han bruker Ulsport. Det er veldig bra, ikke? Altså, han er...